Vi skal nå gå gjennom ordklassen verb. Verb er ord som uttrykker en handling, en overgang eller en tilstand. Vi kaller dem tilsvarende for aktivitetsverb, overgangs- eller endringsverb og tilstandsverb. For eksempel, vi snakker. Her er snakkerverbet. Det beskriver en aktivitet. Hun våknet. Våknet er overgangen fra sovende til våken tilstand. Han hviler seg. Hviler er her verbet. Det beskriver en tilstand. Grunnformen av verbet kaller vi infinitiv. Gå og høre er eksempler på infinitiv. Foran infinitiven kan vi sette infinitivsmerket å. Infinitivsformen står ofte sammen med et annet verb. Han liker å svømme. Her står verbet svømme i infinitiv. Det står sammen med et annet verb, liker, som er i presens. Vi må gå. Gå står i infinitiv sammen med verbet må, som står i presens. Verb har ulike former som markerer nåtid, fortid og fremtid. De mest vanlige verbtidene er presens, Trine spiller saksofon, preteritum, Hans spilte piano, presens perfektum, Juni har spilt fiolin, preteritum perfektum, han hadde spilt trompet i 2 år da han fikk opptre for første gang, og presens futurum. Christian skal spille kontrabass neste år. Orkestret vil snart spille. Anja kommer til å spille klarinett. Imperativ, eller bydeform, er en form av verbet som uttrykker en sterk oppfordring eller befaling. For eksempel kom, spring, skriv, spill. Verbøyen kan vi sette opp i følgende skjema. Vi skal se hvordan vi kan bøye verbet å spille. Vi deler verbene i 2 grupper etter måten de blir bøyd på, svake og sterke. Svake verb får ending i preteritum. For eksempel spilte, kastet eller kasta. Levde, bodde. Sterke verb får ikke ending i preteritum. Sang, stakk, skjøt er eksempler på sterke verb uten endinger. De skifter ofte vokal fra presens til preteritum. Synger blir til sang. Her endrer vokalen seg fra y til a. Det samme gjelder for stikker, som blir stakk, og skyter, som blir skjøt. Vi har nå sett på ordklassen verb.